Og I hesum filmen får jeg vise der hvordan du gjør for å løse en skriftlig framsetting i WISEflow. Jeg rider inn av søgene rønt.skolen.fo og fer inn av WISEflow. Da jeg kommer inn, så er at en føres rønt klar. Da jeg strøster henne, får jeg nærmere opplysninger om røntene. Jeg synes at en maloppgave og en framsetting parter av røntene. Og I hese filmsveiledningene får jeg ikke at framsettingene. Trøster av framsettingene kommer jeg først til høvesøgene. Rønten begynner klokken 20:01 i dag, og av søgene en teljere som viser hvordan jeg tøyer etter til rønten begynner. Ta I nye teljingen Leo vil tilfære som skal nøytas til framsettingene skjønnligt. Og I hese røntene det 4 imiskar fyler. Først det oppgavesettet som I hese for noen et stilsett. At træt heson det 30 fyler lagt at træt som eika tilfære. 2 PDF-fyler og et filmsbrot og en MP4-fyler. Om jeg trøster av eia til høyre, kan jeg suttje skjæle. Og for å ta skjæle ned av teltene, skal jeg trøste av pøylen som peker ned etter. Skjæle vil nå ikke ned av teltene, og jeg kan lete det opp. Nå kan jeg begynne å skrive støylen. Ta elever og skal lete inn, feie langt ned av søgene. Her skal jeg trøste av send opp, og så gjerne velge føylene som skal sendes opp. Dette skal være en PDF-føyle. Legg til merkes at det under innledningar knøttene en teljere som viser hvordan jeg tøyer etter. Da nye teljingen Leo blir ikke langt til at lete inn. Under innledningar knøttene og teljerne blir til at innlede blenkt, om jeg ikke har sendt noen føyle opp. Dette teller som en innledning. Har vi eika tilfær som jeg ikke sender opp, kan jeg gjøre dette og ta gjennom eika tilfær. Lad dere nå si at lever ved min oppgave. Her har vi et word-shell som jeg ikke at lete inn. Først skal jeg gøyme det som en PDF-fyle. Jeg trøster jeg gem som og velger PDF. Så gjerne får jeg innatter i WISEflow for jeg leder det inn. Jeg trøster først da send opp og velger PDF-fylene. Nå fylen sendt opp og klar at lede inn. For jeg leder inn trøster jeg av grønne let inn-knøtten til høyre. Ta vi leter inn, vil teieren grønner som sier at oppgaven leden inn. Om tøyen ikke ferden, har du mulighet å ta innledningene atter og lete inn atter. Trøst av ta innledning atter, les avværingene og gjør flowbein og trøst av halt fram om du ønsker hetta. Det mulig at du måtte endre innlese kian ta I hetta gjørst. Jeg synes nå at jeg kan lete inn av nødjon og at 2 timer I etter. For jeg sender et nytt skjell opp, må jeg først stryke det gamle. Jeg trøster av at her trøster strykene ved synet av fylene, og her velger jeg stryke og trøster av 8. Så gjerne kan jeg sende et nytt skjell opp, og jeg trøster av led inn. Nå innledninger teieren atter grønner, dette merker at innledningen framt, og min rønt Leo.